Ja, det er jammen store variasjoner i været her nord. I går lå det snø her. I dag har jeg tenkt å sette potet. Jeg setter en potet som heter Van Gogh. Det er en ganske tidlig sort som vi har gode erfaringer med. Den vokser fort, og den blir faktisk så, kan bli så stor at jeg har brukt å kutte gresset for at den skal slutte å vokse. Her har jeg poteten. Fin, den har lysgrådd, fin og kraftig grønn groe. Så nå er det bare å plassere dem. Jeg bruker å sette dem med sånn ca. 30 cm mellomrom. Bort igjen her. Nå er det her bare et sånt lite felt som jeg skal sette i dag. Ja, da er poteten settet og dekket med jord. Nå tar jeg en plast her. Den er svart på den ene siden og hvit på den andre, men jeg har den med den svarte siden opp. Strekker den over poteten sånn her. Strammer den litt sånn at vinden ikke får tak i den. Sånn der. Tanken er jo naturligvis at nå får sola godt tak. Samler alle solstrålene her. Varmer opp jorda under. Og gjør det bekvemt for poteten som ligger der og koser seg i jorda. Nå bruker jeg ikke kunstgjødsel. Jeg har brukt hønsegjødsel her, men den hadde litt lite, og den var blitt fuktig, så jeg må komplettere og kjøpe litt mer. Man må være litt forsiktig med hønsegjødsel, men ikke gjødsel for lite heller, for da blir avlinga dårlig. Så når poteten kommer opp, så tar jeg av den svarte plassen og erstatter den med fiberduk. Og da kan jeg ha ny potet i 20-25. juli. Det er noen som bruker å spørre meg hvorfor det er nødvendig å sette potet så tidlig. Det er 18. mai i dag. Nei, vi setter ikke potet før 10.–12. juni. Og vi får potet vi også, sier de. Ja, det gjør de helt sikkert. Men jeg vil jo ikke spise gammel potet hele sommeren. Så derfor er jeg så tidlig ute. Ny potet i juli. Det er kjempebra. Så får jeg bare vente og se. Mittemakken, han så jeg her, han trives veldig godt her i jorda når man ikke bruker kunstgjødsel. Det er i alle fall mye erfaring. Så nå får vi se.